Norge er den beste batterinasjonen. Vi har jo ren og billig vannkraft tilgjengelig. I tillegg så har vi mye av råvarene. Vi er ledende på elektrifisering. Og dermed har vi jo også et marked, flinke på automatisering. Og har med god på teknologi og innovasjon. Så vi er heldig overbevist om at dette er beste plassen å etablere seg. Ja, og hvordan skal dere tjene penger på dette? Det er klart, skal du drive med innovasjon, så er du nødt til å være konkurransedyktig. Og det å, ja, bærekraftig er også at du skal kunne være økonomisk bæredyktig, at vi tjener penger. Så det gjør at vi må komme med nyvinninger som er bedre enn det som er på markedet i dag, og rimeligere. Så, og det er det vi holder på med. Så når man gjør det og har en plan for hvordan vi skal fortsette å ha et ledende hestehode foran konkurrentene, og funnet en spennende nisje, så mener vi på at det er en god plattform for oss å tjene penger.